26. september skal vi gjøre alt for at du får oppleve Oslo på en unik og spennende måte. På 5 timer så skal du løse så mange utfordringer du klarer, fra parker, gater, fosser, huler, vann og skjulte kulturminner. Dette kommer til å bli en vanvittig morsom dag som du ikke vil gå glipp av. Vi har plassert mange utfordringer I Oslo, fra sentrum og til skogsområdene I nærheten. Hvor du kan løse quizoppgaver, eller det kan være rene kodeoppgaver og aktivitetsoppgaver. Aktivitetsoppgaver kan være alt fra å gå på en slakkline, det kan være for å rappellere ned en foss, utforske en hule eller andre spennende ting. Konkurransen for alle. Alle har 5 timer på å løse de oppgavene, og hvor du legger ambisjonsnivå, det på en måte opp til deg. Vil du har lyst til å gå rundt og ta det rolig, så gjør du det. Har du lyst til å få blodsmak I munnen og virkelig kjøre på, så gjør du det. Postene har ulike poeng. Fra 1 til 10. Så de enkleste postene vil du få 1 poeng, og på de vanskeligste, de hardeste postene, kanskje de som ligger lengst unna, de vil ha 10 poeng. Så det bare å kjøre på og ta så mange utfordringer man vil. Ingen spesiell rekkefølge. Laget må selv velge en strategi som, hvor de velger det de har mest lyst til å gjøre. Så hvis du har mest lyst til å gå rundt og ta quiz, så kan man gjøre det. Hvis man har lyst på aktivitetsoppgaver, lyst til å svømme, lyst til å bli våt, så kan man gjøre det. Så konkurransen for alle, fra 12-13 år til 80. Appen en nettside som du går inn på. Det opplevoslo.app. Og på den siden så ser du nedtelling til når konkurransen starter. Og som jeg sa, automatisk klokken 11 så vil konkurransen og kartet åpne. Og klokken 16 så vil alle postene stenge, og nettsiden vil vise resultatet til hver enkelt. Konkurransen en koronavennlig konkurranse. Det vil si at vi har ikke noe startområde, og vi har ikke noe målområde som samler mange folk. Kartet åpner seg automatisk klokken 11, og hvor du da velger å starte konkurransen, det helt opp til deg. På den måten så det ingen steder hvor vi samler mange mennesker. Når vi har mange poster fordelt rundt I hele Oslo, så vil da avhengig av hvor mange deltakere vi har med, så vil det aldri være mer enn 5, 6, 7, 8 personer per post. Konkurransen godkjent, og vi har fått fra kommuneoverlegen I Oslo, så dette helt innenfor koronamessig. Vi legger også opp til selvfølgelig at alle skal ha med seg antibak I sekken sin, og vi kommer til å på hver enkelt post ha antibak som vi deler ut, for å også hindre smitterisiko.